kompasset å ha. Så er det også slik at man i samspillet mellom bedrift og stor eier, så hender det jo at man sier at ja, men denne saken ble så vanskelig at, og så videre. Så det var en liten unnskyldning for ikke å følge spillereglene. Jeg tror det er veldig viktig å huske på at regelverk, trafikkregler, er laget for dårlig føre, og når det er dårlig sikt, ikke for solskinnsdager. Og derfor så er det når den store eieren ser at kanskje man gjør noe som man ikke liker, at man ikke er fornøyd med tingenes tilstand, det er da reglene og spillereglene settes alvorlig på prøve. Og det kan ikke være noen unnskyldning for å ikke følge spillereglene at denne saken var for viktig til at eieren kunne sitte og se på, eller den ble for ubehagelig for eieren. Når jeg stresser dette med spilleregler, så er det blant annet fordi når du eier, og særlig når staten eier, så eier den altså sammen med store andre private eiere og små andre private eiere. Og særlig for oss som er selskaper, og staten eier jo mye i sånne selskaper, som har en stor internasjonal aksjonærbase, så er det altså slik at, dette er ikke statistikk, så jeg bare bruker det som en sånn anslag, 9 av 10 av disse private internasjonale eierne, de legger i utgangspunktet til grunn at staten har tilleggsmotiver for å eie i disse bedriftene, altså motiver som går utover de rent kapitalistiske, og de legger til grunn at de tilleggsmotivene, de er ikke der for å fremme ytterligere aksjonærverdier. Så de har i utgangspunktet, er de årvåkne for at staten som storeier er ute etter å fremme andre ting enn det de selv er kjent med. Og det er jo når man er så fordømt på vakt for dette, at selv det minste feilskjær kan se ut som en skikkelig liksom tryning. Og når det oppstår fra tid til annen konflikt mellom staten som stor eier og, la meg kalle det, bedriften da, på den norske arenaen, så opplever vi nesten uten unntak at de store internasjonale aksjonærene, de bruker ikke mye tid på å fundere på hva dette er. Vi hadde en fight, eller en forferdelig støy i Hydro for et halvannet år siden, rundt avslutningen av opsjonsordning i selskapet, hvor mye skjedde som jeg skal være klok nok til ikke å gå i stor detalj om. Men det vi opplevde var et engasjement fra de ikke-norske aksjonærene. De var mildt sagt uinteressert i hva saken gikk ut på. Det var altså ikke slik at de sa til oss, ja, men dette er jo fillebeløp og pytt pytt, hvem bryr seg om det? Det var ikke det de gjorde det hele tatt. Mye enklere. De sa som så, vi konstaterer at her ser det ut som staten ikke er på parti med bedriftens ledelse. Når vi ser hva bedriften har fått til og hvilke verdier som er skapt for oss, så bruker vi ikke mer tid på dette. I en slik konflikt tar vi alltid ledelsens parti. Vi har ingen grunn til å tro at staten griper inn eller forsøker å forstyrre bedriften ut fra hensyn som vi er kjent med. Og nå sier ikke jeg at de ikke ville være tjent mot å ta parti med staten, jeg bare sier, så enkelt resonerer de i veldig mange saker. De ser hvilken rekord bedriften har, hva styret og ledelsen har bidratt til, og så er deres skepsis til staten som eier så stor, at med en gang staten tråkker over,
som den i dette tilfellet gjorde over de spillereglene som normalt gjelder, så reagerer vi. Og så greier vi å, det som heter på harddisk språk, å resette dette etter noe tid, men det koster. Og det koster mer enn man er klar over. Det koster mer enn staten er klar over. Og det er vi i bedriftene, naturlig nok, som må gjøre reparasjonsjobben etterpå. Og jeg er egentlig veldig fornøyd med at ikke alle har fanget opp hvor mange smektende innlegg jeg måtte holde etterpå for å forklare hvor konsistent og god staten i all vesentlighet er som eier. For det er jo sannheten. Men vi betaler en høy pris. Så jeg tenkte mot slutten å si to ting. Det er ordet statsrabatt. Statsrabatt er et tema som kommer opp. Er det en statsrabatt på Statoil Hydro, eller på Yara, eller Telenor, fordi staten eier? Da er det også presisjonsnivå ganske viktig. Ja, det kan godt hende det er en statsrabatt fordi staten er en stor eier ut fra helt klart definerte hensyn, blant annet at hovedkontorfunksjonen skal forbli i Norge, at det skal være et norsk forankret selskap, at det ikke ligger ute til salgs for hver mann, og at det gjør at man ikke får helt den samme verdsettingen av selskapet som om selskapet hver eneste morgen var til salgs. Det synes jeg er en helt ok statsrabatt å ha. For den som velger å gå inn i et eierfellesskap med staten i disse bedriftene, vet det på forhånd. Staten har klargjort premissene for dette ganske klart. Og den som ikke har fått det med seg, kan lese i hvert fall to av disse 283 sidene i eierskapsmeldingen, så får man med seg det på en veldig grei måte. Man har ikke noe problem med det. Det er helt ryddig klargjorte premisser. Det jeg har problemer med, det er statsrabatt som oppstår fordi staten ikke utøver dette eierskapet konsistent, at den ikke følger spillereglene. Den er blitt mindre og mindre fordi staten er blitt mer og mer profesjonell i sitt eierskap. Så ikke gjør den kortslutningen at man sier, ja, men der er det en statsrabatt, så staten har en dårlig eier. Nei, det kan være av gode grunner at det er en effekt i verdsettingen av selskapet at staten eier. Og det må vi absolutt leve med. Jeg synes jo også at når det gjelder lederlønnspolitikk, nå kan man jo skjerpe pennen sin, jeg skal ikke si noe som gjør grunn til det. Men når det gjelder lederlønnspolitikk, så må vi jo konstatere at der gikk staten altså inn og endret aksjeloven for å fremtvinge denne saken som tema på generalforsamlingene, og som sådan bestemmer staten dette i de selskapene staten har den største stemme. Vi kan være veldig uenige, hvis vi vil, i den politikken staten fører. Det sitter mange eiere i disse bedriftene som ikke synes at dette er noen genistrek fra staten, men de kan ikke klage på at spillereglene ikke er fulgt. Det de kunne klage på var når staten fra tid til annen grep veldig forstyrrende inn i styrets ansvar å fastsette disse lønningene, før de hadde endret regelverket. Det at staten gjorde hele den veiven med å gå veien om endring av aksjeloven og til og sånn sett å få det inn på generalforsamlingen er et godt eksempel på at staten selv innså at her kan vi ikke drive en sånn herskepolitikk, vi må følge spillereglene. Og så kan man selvsagt mene politisk sett forskjellige ting om den politikken som føres. Til slutt, Hydro-modellen. Hydro-modellen er jo fortsatt på en måte et slags eksempel på hvordan du kan på en måte få det beste av to verdener. Du kan få effektivitet, og du kan få utålmodighet, men du kan også få den langsiktige stabiliteten i virksomheten. Og vi har gjort det til en veldig viktig jobb for Hydro å stå vakt om den modellen, og i korte trekk så er det det jeg nettopp nå har snakket om. Det er å forstå logikken i det politiske eierskapet eller det politiske systemet,